Det er fire måter du kan bruke penger på da. Dette er Milton Friedman, gamle økonomens teori her da, ikke sant? Det ene er at du kan bruke egne penger på deg selv, du kan bruke egne penger på andre, du kan bruke andres penger på deg selv, og du kan bruke andres penger på andre. Det er liksom de fire måtene. Ta det en gang til. Ja, du kan liksom sette fort. Opp på sånn firefeltstabell da, ikke sant? Så det ene er at du kan for det første bruke, hvis du starter med dine egne penger, så kan du bruke dine egne penger på deg selv. Det er jo den typiske lønna, ikke sant? Du får lønn, og så skal du bruke på deg selv. Og hva du opptatt av da? Jo, de fleste av oss har jo begrenset lønn dessverre, så da må du jo tenke over, ok, hva jeg skal bruke penger på denne måneden? Skal jeg spare? Hva skal jeg kjøpe? Sjekke kanskje nettbutikken og se om hva slags alternativer det finnes, fordi jeg vet at dette går fra lønnskontoen min. Og så er det jo til meg selv, så da er jeg jo opptatt at det skal være himla bra ting. Mm. Så det, da vil det bety noe. Hvis du bruker dine egne penger på andre, det er jo typisk et eller annet slips til farstand eller julegaver for den saks skyld, da. Mm. Så vil du jo være kanskje ikke så himla opptatt at dette skal være midt i blinken, ikke sant? Ofte så, for det skal jo gå til andre, så da er det ofte at, jeg merker i hvert fall jeg selv når jeg skal kjøpe julegaver, at det blir litt sånn her halv sju opplegg, altså. Jeg får holde det greiene her, altså. Ja, ikke sant? Men samtidig så vil du kanskje ikke da være like rundhånd som hvis det var til deg selv, da, for du skal jo bruke penger på andre, ofte. Mm. Men så kommer de to andre tingene, og det ene er at hvis du bruker andres penger på, eller i de første tilfellene, så er det sånn, bruker du egne penger på deg selv, så er du både opptatt av pris og kvalitet. Bruker du egne penger på andre, så er du ikke så opptatt av kvaliteten, men opptatt av prisen. Mm. Og så kommer situasjonen hvor du bruker andres penger på deg selv. Mm. Da er du jo ikke så opptatt av prisen, for da er det jo andre som betaler. Kanskje litt som politikerne. Så går det til deg selv, og da er du opptatt av at dette skal være himla bra. Men den verste kombinasjonen, det er hvis du bruker andres penger på andre. Også typisk politikere som skal bevilge noe til noen andre. Mm. For da blåser du fullstendig i prisen på det, for det er jo andre som skal betale det. Og så er egentlig ikke kvaliteten nødvendigvis toppnorsk heller, for det går ikke til deg selv nødvendigvis, det går til andre. Mm. Og sånn tror jeg nok noe av politikken har blitt, at man bare igjen, det kan jo forklare hvorfor man bruker veldig mye penger, men hvor kvaliteten ikke er toppnorsk på en rekke områder da. Mm. Bare se på utdanningsvesenet for eksempel, hvor vi kommer ganske midt på treet på en rekke undersøkelser, men bruker antagelig mest i blant sammenlignbare land.